heter jeg noen Maina? Nei, Frida. Mina. Frida. Frida. Det var det, ja. Det som har vært på det også. Du ser jo ikke, du ser ikke at hun er voksen. Nei. Helt med. Hvor gammel er den her? Den lille svarte? Ja. 12 uker. Hva er forsiktig? Jeg tar det så godt av scenen. Og hun er så voldsom. Det er dronninga. Hun er veldig grei, men hun er litt sånn røff. Ja, det er jo min arbeid også.